Ja, årene går, og gamle blir en alle. Så var det en som lå på det siste, og han var så grusommelig gjerrig, se da. Så pinlig gjerrig. Han håndverket selv og kona maten. Men så lakka leide, og til sist så det jo ut til at det var tida nå. Så fikk kona fatt i presten, som kom og gjorde det han skulle, og mens det pågikk, så det ut at mannen, han sløkna. Så gikk presten ut av sykeværelset til kona, som ventet utenfor, og sa som så at nå var det visst slutt. Ja, kona snufsa som hun syntes det passte, og så gikk hun over til de tekniske detaljene. Blant annet så spørte hun presten om han ikke ville komme hjem etter begravelsen. Det skulle være en liten minnestund med bevertning. Da hørte de fra sykeværelset sånn svak, men tydelig og klart. Ja, det ble bare i all enkelhet. Ja.